4-0. Oh my god, hva har jeg gjort for noe? Så oppi her har vi sokker og undertøy. I en pose tilfører det alt for godt på den turen. Så skal vi ha litt slanger, slanger, masse slanger, kamera, astmaspray, sikkert dauer. Og den Birken greia startkort, så vi får startnummer. Og her så har vi briller, lommebok, regnjakke, ja, og så er det en regnboks i pannen. Hvilken jeg skal ta på? Regnboks, ja. Det kan hende det blir kaldt. Vi prøver igjen, skal vi se. Kanskje vi ser, drar det litt ut, kanskje hjelper. Den var løs. Ok. Ja. Det må være litt over uansett, så. Nå er vi klar for tur. Nå er du festet godt. Er du klar? Jeg er klar. Her kommer jeg. Bare en liten pitstopp for å sjekke at ikke bakhjulet og forhjulet detter. Da har vi kommet frem til allergirommet. Ja. Er vi fremme? Dette klarte vi fint. Der står den. Det var lov å ha sykkel på hotellrommet. Nå er han i gang. Vi har ankommet Rena. Han gjør seg klar. Han sykler av sted og tester sykkel. Der ja, der er han i gang.
Han er ikke alene, for å si det sånn. Det er mange syklister. Ja, da kan jeg ta en ro etter. Det er godt å være borte fra kjæringa, kanskje, her? Ja, det går bra, det. Jeg har fokusen din her, ja. Hva heter du? Varebank 1, er det der du jobber? Du blir navnet, ja. Så du er sånn der i etterhånd, du vil ikke bli. Det er ingen som har. Sitte bare og mener det i turen, da. Stig, ja, han. Hva er det, Jesus? Er du klar? Stig, Arne, Arne, er ikke klar? Jeg synes jeg hører en kompressor. Der kommer et kjøpt gjøs. Har du noe å si til dagens løp? God tur. God tur, ja. Ja, det blir det. Ses etterpå. Og så blir det kjempetur, for se på den blå himmelen. Det var fint. Det var veldig bra. Her er det masse folk som står på tur, vet du. Det er 2 minutter til start. Dere som også kan bidra, et bilde som sparer noen tenner klar. Det kan dere finne og tagge en gang ned i morgen. Det får en SMS-informasjon. Nei, Rene Reiner er drammaskin. Det er drammaskin. Ja, dere, nei, ikke det. Nei, navnet. Jeg tør ikke å sykle med de, for de sykler fra meg første bakke, og det er best å dette. Ja. Så jeg kan heller gå og håpe at jeg har de bare rundt dette ting. Da er det. Da er jeg jager hele tiden. Da har jeg ikke sett de forlater meg. Nei, ikke sant. Det er sånn Gepard når den kommer bak gasellen, og ser den hvite strekkende gasellen begynner å dra fra. Da passerte klokka 09.30, og det betyr at det er puljet 10 som har fått sitt startskudd. God tur, alle sammen. Ja. Ny tur! Vi ses da! Spis og drikke lønne med meg! Jeg er lenge med det! Lykke til, Kristine! Da er vi i gang! Og den som ikke har våkna før, våkna nå! Nå er det bare å tråkke på og kose seg på sykkelsetet i nydelig høstvær. Høstens vakreste eventyr er akkurat i gang for pulje nummer 11. Da kan vi bare stå her. Hun skal spise og drikke lov. Nå er det faktisk viktig å stoppe og hjelpe til. 2,5 minutter til pulje nummer 12. Nei, 12 var en som har fallet. Kanskje det var at det var litt underliggende. Nei, den er i gang, vet du. God tur, gutta! Sykkel, god tur, gutta! God tur! Og hold smilet etter i landet. Bom.
Det er bom. Hva gjør du her? Full fart. Jeg har tatt det litt, men jeg har følt meg dårlig da. Hva sa du? Jeg har følt meg dårlig. Hva har du sett for tikk? Jeg spiste en veps, tror jeg. Så jeg håper det går over. God proteine. Ja, jeg håper det. Ikke for mye isk i den, håper jeg. Det henger på. Har du sett? Har du, det henger på. Har du sett broren din? Nei. Jeg har møte på da. De har jo... Oi. Det var bare en bak. Nei, det var bare en bak. Nei, men skal si alt. Ja. Da. Det er mye sjanse på henne. Åh, ok, skjønner. Men, jeg må jo forsøke. Ja. Men det, jeg klarer ikke bakken. Altså. Ja, det er ikke helt. Så jeg må bare kjøre mitt eget tempo. Ja, det gjorde jeg her. Ja. Ja, det er ikke alt klart. Så kan du bli. Ja. Vi snakkes. Ja. Thank you.
Tenga cykel. Thank you.
Vann, lefse! Jeg klarer det. Lefse! Lefse! Thank you.
leave it all to you. Wow, wow, this is my life and I don't care. Ikke så fort nedover. Hæ? Ikke så fort nedover. Ja, men det bare nedover. Thank you.
bättre, men det är bara en av de som är innan här som har gått runt hela, eller siktet runt hela Uppra Birken, och det är Inge Rosta från Bodø. Hon går mot en syvende plats i männes 19-29 år. Det är alltså de gula startnummerna, de vita Fredagsbirken och de gröna är Halvbirken. Här kommer allesammen, härlig insats. Ett syvende plass kan det være i klassen. 19-29. Bare vann. Gikk det bra? Gikk det helvete, men det gikk, altså, vi kom i mål. Men broderen perset der, han perset jo grovt. Han gjorde det, ja. Under, nei, det var bra. Ja, bra. Nei, vi gjorde det dårligere enn i fjor. Det er sånn som skjer, altså. Føre sugde jo. Ja. Det var motvinn hele veien. Så. Det er sånn. Så da det gikk fort på sletten, det gikk ikke bortimot 30 på sletten hele tiden. Selv om det var, de hadde motvinn nå. Du hadde motvinn du også, ja. Litt, ja da. Ja, det var ikke sånn i fjor. Nei, vi kjørte bare sånn en halv virkelig dag. Ja. Jeg var ikke kjørende. Hvor startet den da? Jeg satt på fillestoa. Ok. Jeg var bare litt på filløy. Ja. Jeg har kjørt hvilken som han var før, så jeg trenger ikke det lenger. Nei. Like må du gjøre noe annet. Du har fått med deg noen andre, da. Hæ? Du har fått med deg noen andre. Ja. Det er bra. Og så var det så lav ro, og så kom det en sånn laks på siden. Og så plutselig bare, den er den! Jeg var så langt fra vantet, så kom det en sånn laks imellom. Og så jeg skulle vinke til deg, så han bare svingte ned, og jeg bare, å, vinke. Han er i mål! Han har fått pølse. Er det med sveisen din, kanskje? Mhm. Der. Ja. Så fint, så. Sjekk det været, da. Sikker på kjøkkenet, da.